Hei alle Låsby-medlemmer, jeg heter Theodor, jeg er medlem på Låsby og har spilt junigolf for Låsby helt til i fjor. Nå er jeg i USA og spiller college golf for Texas A&M International University. Her studerer jeg business, og her er litt innblikk i mitt college-liv. Universitetet ligger i Laredo, en by på rundt 260 000 innbyggere, helt sør i Texas. Vi er ca. 10 000 studenter på universitetet, og av dem er det ca. 210 idrettsutøvere som er fordelt på 7 forskjellige idretter. Universitetet har også ville dyr gående rundt på campus, som er veldig unikt. På golflagene er vi i år 7 gutter og 7 jenter, og jeg er den eneste fra Skandinavia. De fleste er amerikanere, men Kanada, Tyskland, Thailand og Mexico er også representert. Universitetet har avtaler med 2 fine golfbaner i nærheten. Vi trener hver eneste dag, og på grunn av det varme klima trener vi fra tidlig på morgenen og frem til klokka 12. Deretter er vi tilbake på campus for å dusje og spise lunsj, før forelesninger starter rundt klokka 1 for de fleste. Jeg har deltatt i 5 college-turneringer så langt, og det har vært utrolig moro. Det beste er at vi flyr til de fleste turneringene. Vanligvis starter vi med en innspillsrunde på søndag etter å ha reist på lørdag. Deretter har vi selve turneringen på mandag og tirsdag, med 2 runder på mandag og 1 på tirsdag. Mandagene kan være utrolig lange. Noen ganger tilbringer vi opp til 11 timer på golfbanen. Styrketrening er for det meste på egen hånd, så for min del skjer det vanligvis etter forelesninger. Jeg trener mellom 5-7 ganger i uka på et treningsstudio som hele skolen har tilgang til. Men sammen med de andre idrettsutøverne har vi bra tilgang til fysioterapeuter og trenere. Ellers går mye av fritida til å ta igjen skolearbeid siden vi er borte ofte. Men jeg henger også med venner, vi går ut og spiser, vi spiller bowling og basket, og når idretter som basketball og baseball har hjemmekamper, så drar vi ofte og ser på og heier på de. Det var litt innblikk i mitt college-liv. Vi kommer hjem i mai, og jeg ønsker alle en flott sesong. Vi ses snart.